VG1, Friluftsliv av Thomas, Thiago, Simon. Vi møttes 07 på Nesttun, lørdag 13. oktober. Vi tok bussen opp til Mydalsvannet, som er ca. 1/4 opp fra den røde streken her som du ser på bildet. Grunnen til at vi tok bussen opp var at vi skulle komme oss tidlig opp på fjellet, og det var ikke for vits i oss for å gå gjennom tett bygd strøk, for det er ikke friluftsliv på høyt plan. Vi stod opp tidlig for å se dyrelivet, men dessverre fikk vi ikke se mer enn et par fugler og en død rotte i veigrøften. Dette er ikke særlig å skryte av. Vi stod også opp tidlig om morgenen for å få bedre høstbilder for å utnytte høstværet, når du kunne se sol stå opp, og det skapte mye bedre farger i bildet. Vi tok på oss joggesko med god demping og bra feste, ettersom det var tørt og kaldt den dagen. Vi tok på oss gode ølsokker, stilongs og joggebukser. De pustet veldig bra, de klærne, så vi ble ikke for kald eller for kald. Vi tok på oss vindtette treningsjakker, ullundertrøye og varme lue. Simon tok også på seg bøff fordi han var forkjølet. Her ser dere Mydalsstemningen, der turen vår startet. Denne demningen har vært omspekulert siden den ble bygd på 70-tallet. Demningen gjør sånn at fiskebestand, en spesielt ørretbestand i Mydalsvannet, holder på ved utredningstruet for den greier ikke bli vant til vannhøyden, og den slipper inn ut og inn så veldig mye vann i Mydalsvannet hele tiden. Den har også ødelagt badeplassene. Før var det veldig fint med fine steiner og sånn, men nå er det utrolig gjørmete på grunn av vann går opp og ned hele tiden. Før så kunne barn leke seg på skøyter på vannet, det kan de ikke nå lenger. På grunn av vann går opp og ned hele tiden, og det er jo isen utrygg. Der vi gikk av bussen med Mydalen, med demningen, kan du også se nesten toppen av livvarden langt, langt der fjerne. Her ser du bare omtrent en tredjedel av hvor stort Mydalsvann er. På de to fjellene her kan du se at en skogbrann herjet for Mydalen for et par år siden. Den brente ned flere tusen kvadratmeter med skog. Den holdt på i flere uker. 400 meter inn på turen inn i Mydalen kan du se den gamle postveien fra Oslo til Bergen. Den blir fort slitt vekk nå, på grunn av demningen slipper ut for mye vann om gangen og holder igjen alt for lenge. Etter en stund i Mydalen kommer vi frem til Kubakken, som også er kjent for den bakken der folk trener i 40-årskrisen for å bli kvitt flest mulig kalorier. Nå går vi inn i et tett pakket skog som fører oss opp, nesten opp til toppen av livvarden. Her ser du det bratteste partiet av kubakkene. Nå er vi cirka halvveis. Det er viktig å ta det rolig i kubakkene, så vi ikke får syren tidligere på turen. Som du ser på dette bildet her, så er vi ganske rolig og glad på vei oppover, men vi skal øke tempoet på vei etterpå. Etter vi kom opp kubakken og gått en halvannen kilometer bortover, kommer vi til Fanehytten. Fanås hytte, tradisjonen som har bært bak tilbake frukter fra 1934. Kiosksalget der begynte allerede i 1980, når langrennsløypene på Totland fikk på plass. De selger vafler hver eneste lørdag gjennom hele vinteren som ble organisert av Fanås idrettslag. Det går også an å leie denne hytten her for familier, bursdagsselskap, konfirmasjoner og når idrettslagene skal på tur. Den blir ofte brukt av kondisgruppene som langrenn, skøyter og sykling i løpet av vinteren for treningssamler, og det er et veldig bra samlested for sosiale og de barna som en gang skal bli de store idrettsstjernene. Nesten hver gang jeg har vært der, Simon, så har vi gått opp på livvarden hver eneste søndag gjennom hele vinteren. Oppe med Fanehytten ser du også et minnemerke for de som ble drept under krigen. De offret alt for Norge. Oppe på Totland utenfor Fana ser du også Bergens, eller Fanas, største skianlegg som er nærheten av Bergen. 20 minutter kjørte fra Bergens sentrum kommer du opp til skianlegget på Totland. Dette er flere kilometer langt og strekker seg opp fra Totland til Frontveit på Karland. Anlegget blir brukt på vinteren på å gå på ski, og på sommeren til sykler og gå på turer. Her ser dere også at de holder på å bygge ut skiløypene, så det skal få enda større areal. Vi har nå kommet til Fruksdalen, der det går an å velge om du skal opp til Ulvedalen eller opp på Livvarden.
Den er ofte brukt som rasteplass, der du kan spise mat og få i deg næring til resten av turen. Vi valgte da å gå til Livarden, som var den lengste og mest vindfulle partiet på turen. Her kan du da se Fuksdalen ca. klokken 8:30 om morgenen, og det var da før solen var ordentlig stått opp. Her kan du se den gamle skoleveien fra Fotvei til Ripple. Den har vært fra 1861 til 1959, og det var også en krigsvei i 1934. Det er veldig merkelig at dagens ungdom klager så mye på bussforbindelse og alt dette, når disse ungdommene her måtte gå flere kilometer i tettpakket skog hver eneste dag. I aktiviteter rundt Livarden og Totland er det mye aktiviteter som orientering. Før tiden var det hoppbakke her. De har hoppet hele 56 meter her. Her ser du Simon prøve seg på topp. Hoppbakken her på Totland var den største sitt slag i Bergensområdet fra 1930 til 1940. Når vi kommer opp forbi hoppbakken, ca. 1 km rustning, kommer vi opp over skoggrensen. Vi ser solen er på vei opp. Du kan se den magiske utsikten her oppe, samtidig som vinden røsker i oss. Etter en halvtime kommer vi opp et punkt der vi kan se Ulriken, som er ca. 6,5 km i luftlinje fra oss, og vi kan se utover fra Farna. Et kvarter før vi når toppen, går vi forbi Gunnløkjøren vannet. Der er det også en liten fiskebestand, men det er ikke lov å fiske her, for det er så lite fisk at fisken holder på å bli utryddet. Bekken for vannet fører ned til Bontveit, som ligger nordvest for Ros. På dette bildet kan du se de siste sommerfargene, og solen som stått opp og de første høstfargene som kom opp på Livarden. Nå ser du at vinteren kommer på grunn av isen begynner å komme opp på fjellet. Denne er ikke så tykk, men blir tykkere og tykkere utover vinteren. Her kan du se de utrolig fine fargene som skjer når solen begynner å stå opp på høsten. Det var dette vi kom for å se. Helt ytterste bildet kan du også se øygruppen Sund som ligger på Sotra, og du ser rett ut av Atlanteren derfra. Det er en magisk utsikt her oppe på Livarden som ikke så veldig mange folk vet om. Her på dette bildet kan du se Fuksedalen, eller også Ulvedalen, som de lokale kjente sier. Ryktene sier at tilbake i gamle dager, for noen hundre år siden, drev de jaktet ulv her nede, på grunn av kantene. Og på dette bildet, kan du, hvis du ser helt nederst til høyre, kan du se at det blir tynnere og tynnere og tynnere. Her jaget de ulvene inn, og drepte de. Det som er så bra i Norge, er at nesten alle fjellturer er merket Vardar, Vardnummer og et tegn, så du vet alltid hvor du er, og du kan finne veien ned igjen til trygghet hvis noe gale skjer. Vi sto sagt opp ganske tidlig denne dagen, mye grunnet den fine soloppgangen, og vi føler at vi timet denne turen perfekt for å nyte høstens inspirasjon på best mulig måte. Når det er sol på turer, er det slike turer vi husker aller best. Her kan du se den siste varden på Livarden, som betyr at du er på toppen av Livarden. Dette er høydepunktet. Her kan du se kassen der boken vi skriver i navnet er i. Fjellet er 693 meter over havet. Når vi nådde toppen av Livarden 09:45, synes vi dette var en veldig tur. Vi hadde drikket nok væske før vi hadde drukket vann fra bekkene. Vi hadde på perfekte klær. Solen var bra, humøret var på topp, turen var perfekt planlagt fra alles side. Alle hadde vært med i planleggingen. Vi syntes denne turen her var helt topp. Dessverre fant vi ikke noe sopp på turen, på grunn av soppsesongen akkurat har gått over. Men vi tok noen fine høstbilder som dere har sett. Tusen takk for oss.